Jeg tror egentlig ikke at Sigs kommer til å være så jævlig morsom. En fristende fiskesuppe. Delicious and nutritious. Kanskje det vore bra med to zoner? Instant heal. Kanskje det vore bedre med to zoner? Universen. Hvor Mario Odyssey? Skal vi seriøst ha 100% og ikke komme igjen, for det gidder ikke. Ok, men jeg har ikke noe form for boost, da. Men det har jeg. Du har mana? Ok. Men det går jævlig så godt på greia. Ok, er du klar for det? Hva er det for noe? Ok. Skal vi protekte han, er det så bra? Nei, vi skal drepe. Så kan vi ikke kite hele hjemmet? Ja. Jeg føler at Sigs er litt lackless, bro. Ja. Han bruker så lang tid for å hente damage. Din jævla strup med det, altså. Åh. Bruk F! Nei. Kom igjen! Nei! Nei. Det er for du... The weak ones. Du er the weak one! Oh, wow. Ok, hvorfor er jeg Sigs så seriøst? Jeg føler, spesielt uten power, så er han her veldig super dårlig. Nei, han er bare stopp. Okay.
Vil du vekk om jeg gjør det med? Jeg får opp den med du, da. Ja, men han kommer til å save deg. Og så er det to stykker på igjen. Og så kommer han til å løse det. Det var det. Dette er jo så lekkløse uten powers. Ja, men det er for at vi spiller på høyeste vanskeligste nivå nå. Gjør vi? Nei, det er nest vanskeligste. Ja. Uten powers? Du har ikke personlig. Å nei. Det beklarer jo fordi den blir helt rigged. Ja. Men den blir ikke helt rigged. Du blir ganske helt rigged. Har du bare ett liv igjen? Vet du sånn, Lina? Nei, det er visst alle som dør at det blir ett liv. Det er en retry. Ok, men så er det ett hjerte på meg. Så det er ett på alle sammen. Altså... Har jeg kanskje bare ett liv, det vet jeg ikke. Jeg har blitt falt på game om deg, så... The amount of things jeg gjør er minimalt. Eller har ok, CS'er, yes. Jeg tror det er bedre hvis jeg går til zona. Eller, synes jeg, gjør så godt. Ja, bra. Er det bare vi som har den der F-greia? F? Ja, den der stash-greia. Eller er det bare AP-greia som har det? Alle har det. Hvorfor er det ingen som bruker den? Fordi de lever livet, jeg guess. Oh my god. Hvor plutselig er det sånn? Det lurer jeg på. Oliver, spring! Oliver! Det er full død. Nei. Men vi skal ikke være det nå. Men hvor er det da? Kroppen er gøy. Jeg skjønte ikke hvor er kroppen da. Fortsetter vi på samme level? Ja. Bare fortsetter vi helt til vi vinner? Nei, hvis vi taper nå, så har vi tapt. Åh, sånn var livet jeg fikk. Ja. Au. Sigs, no. Siggo. No items. Det er ikke items, guys. Kan vi kjøpe items? Ja. Ja, men jeg kan kjøpe det inn i gamet. Jeg burde kanskje slutte med stack items, eller kanskje det ikke finnes det. Hva faen er kjempe deg? Eller Applesea på den? Hva er det? Applesea? Den ene tingen er.
Hva er den tingen her? Det er Zona. Det er Zona? Ja. Always ready to deliver. Deliver. Jeg kan ikke hoppe over veggen med Dolphin. Jeg vet ikke hva du kan, eller ikke kan du. Ja, man kan kjøpe seg items. Er det du som gir oss en spillbus nå? Jeg vet ikke. Det er det? Jeg vet ikke, det virker som en Jinx spillbus. Så det er uten du har valgt. Nei, jeg får Jinx spillbus selv, altså. Men jeg kan ikke ta igjen bort. Det kan være at du har valgt, fått noen spill. Kan godt hende. Men du tok det på det vanskeligste siden. Ja, den neste vanskeligste. Av? 5. Ok. Sure. Nei, det er bra. Åh, jeg healer alle sammen, men... Ok. Da er det verdt å gå på. Jeg kan ikke gå baken. Oi da. Oi, jeg ble innsatt i dette en gang. Oi. Nå er det vei, spring frem! Hva er det? Jeg skjønner ikke hvor man skal stå for å se i meg. Kan jeg ikke se det? Jeg kan ikke redde. Hvorfor det? Jeg hadde kulen opp. Kan man ha kulen? Jeg kuler på den. Arr! Vet du hvorfor jeg? Hvorfor jeg? Der! Hvor er du død? Jeg vet. Det er der. Nei, det er det. Den er så kjapp! What the fuck? Nei! Åh, du hopper langt, ja. Du må bare e-spamme. Klarte du det? Hæ, jeg hadde kulen på den. Ja, har du fortsatt kulen på den? Jeg hadde 1000 kulen på den, gitt. Åh, fy
Hvordan vil vi ikke dø nå? Så jeg skal beskrive samtidig. Nail fight! Overlev! 2! 1! Står det kul? Åh, vi har... Åh, det er sånn du fikk jeg! Åh... Ja! Ok. Sånn seriøst, jeg er så treg. What the fuck? Jeg liker at vi tapper. Jeg vet ikke, jeg føler seg så jævlig lackluster, men han har jævlig syke power-ups. Jeg vet ikke hva augmentations han er selv da. Hvordan får man augmentations? Du spiller, spiller. Men du fikk ikke noen nå? Jeg tror du får det av rewards, men jeg vet ikke. Får man bare av vin? Det er jo ikke noe vis å prøve en gang mindre man har stått og... Nei, vi må spille på lavere difficulty, så visst. Nei, vi gjør ikke det. Jo, vi må jo det. To sekunder, jeg skal legge meg fatet. Ser du det? Sorry, nå er det din tide å shine. Det er din turn time to shine, eller hva? Hvilken vanskeligste er det? Den vanskeligste. Hvem er det jeg vil... Men jeg tror Sona kommer til å være litt dårlig hvis det er vanskelig grad. Six kan funke fordi han har bra mobility. Jeg synes vi kommer til å dø instantly av å bli hoppet på ting.
Skal det være tre drinksa? Ja, vær så god. Hallo, kom her. Hallo! Nice. Hvis det var en annen support, så ville det vært bedre. For Sona har ikke så mye kan gjøre uten å bare gå frem og tilbake og hele. Hvis det var sånn trash eller sånt, så kunne jeg liksom gjort noe. Hvis det var en synkelsesporsjon, da kunne jeg bare ha lantern der. Men med Sona så er det sånn, du er borti der, og du er helt på å struggle. La meg hele meg selv. For det kan ikke gjøre noe mindre flashe til deg, og så hele sånne ting. Den. Man kan ikke ankle se seg utenom ultien sin, og det er dårlig. Det er dårlig kjemp. Hva er det? Med mindre man har boostet opp, sånn at du har healene som gjør dritt med sånne ting, men da... Jeg liker hvordan vi bare gjør det for mye med. Men jeg har ikke lyst på reward på drinks. Kom igjen da. Dette er så teit. Kiss. And it was not good. Happy mood. Jeg håper at du forstår at Adas er for må jeg vinne. Hvis vi må leave deg behind, så må vi leave deg behind, eller? Jeg må ikke se deg, ja. Åh, jeg får penger. Jeg kjøper meg ikke, jeg synes ikke jeg med. De fjerner Hurricane. Kiss, de fjerner Hurricane. Ja, det er vel alle fotball. Det er bare én person som kan kjøpe det. Hæ? Det er bare én person som faktisk kan kjøpe det for benefit av det, så... Jeg vet ikke, så jeg venter på meg, men jeg vet ikke. Hva mener du? Jeg bryr meg. Kom hit da! Jeg vet ikke å bry meg. Hva mener du? Jeg må gå dit nå, for jeg må kjøpe items først. Du kan kjøpe items nye. Men jeg vet ikke å gjøre det da, jeg måtte gjøre det nå. Nå har vi jævlig mange E'er da, så en av dere kan faktisk stønne dere dem helt. Har vi tatt på sånn skikkelig lett nå? Nei. Hva har du på? Det er vanskelig, det. Nei, det her er ikke vanskelig, du. Mhm. Se hvem som står og skyter dritt da, som ikke treffer noen. Følger jeg dette. Det er vanskelig. Jeg har på seriøst tatt på lett, så det er selv også. Ja. Fordi at du måtte få en god følelse av deg. Nei. Ja. Du får augmentation, sa du, din tøffs. Det bryr meg ikke. Jo, du trenger det, ellers jeg taper bare igjen. Du får augmentation, sa alle, eller noe? Nei, du får ikke augmentation hvis du ikke er best. Du kan bare instantly bare... Slå dem inn i bakken. Jeg tror faktisk
Jinx 1 er faktisk sterke hvis det er flere av dem. Så lenge vi går sammen nå. Ser du? Det var så mye vanskelig, nei. Fikk vi den en gang mens? Får ikke den nå, nei. Augmentation er som runes, kiss. Som runes? Ja, du pikket før, gammel. Ah, ja. Oi, vi fikk noe. Det er pink. Ja, det er best. Nå går det. Herre, faktisk. Oi. Har vi mistet igjen det? Ja. Hva faen er det der? Det er hans. Skal det hante igjen, eller? Vanskelig, ikke sant? Det var litt annet, for jeg måtte snart opp en sykkel, altså. Nei, det ble ganske vanskelig. Hva skal du si? Jeg har tenkt Phantom Dust, så kan vi gå igjennom ting i øynene. Du kan gå gjennom monsters med fendeløder. Nei. Fint om jeg står her i sånn grad. Thank you.
angripe den tingen her, da. Hæ? Ja, med de der charger. Den gjør null damage, da. Det er den vanskelig. Du måtte ta på den letteste fjolen. Ja. Det var for vanskelig for deg. Jeg måtte tune den. Det var Oliver appropriate. Nesten til damage. Og nei, han gikk ikke grønner. Han gikk ikke. Han gikk ikke angrip. De brukte så jævla tid alle sammen på angrip, og når han først og fremst hittet noe, så var det sånn en bar. Hva jævla shit. Det er ikke damage. Er vi ferdig med gamen nå, eller er vi ikke? Nei, langt ifra. Langt ifra. Det er mye igjen for oss. Ok, vi er ferdig. Mye god stakker. Ok, det blir god. Vi er snart ferdig. Ikke, men... Wow! Wow! Nei. Ser du? Ikke noe. Er det Kane? Ja. Han var jo kjempegod. Hva er poenget? Skal jeg ikke ramle ned der, eller sånn? Hva? Han kommer å drepe en Jinxer, da. Hva gjør det eksplosjonen til her? Den gjør absolutt null. Hva står det, sjekke? Gjør den damage? Eller skal han prøve å slå oss inn i tunnelen? Oi, han gjør litt damage. Drit i de andre tingene og bare drape dem, altså. De gjør ingen damage. Oi, jeg har på feil greia. Ser han i livet ut? Han så død ut før starten da. Det er vi vant fordi vi endelig tok opp en difficulty level. Riktig for deg. Det var kjedelig. Vil du si? Du må ikke ta på en letteste difficulty. Altså. Du elsker letteste difficulty. Gjør du ikke? Ok. Access to cadet difficulty. Men du kan velge den difficultyen her nå. Ok, okay jeg får random. Jeg fikk ingen... ok, jeg får en for hver ting. Ok, jeg ser det. Hvordan slår jeg på? Du må pick some rings. Nå starter jeg. Jeg kan gjøre det på collection før også. Vil du vi? Ja. Følg etter meg.
Er to? En vet jeg. Hvor blir det? Ja. En vet jeg. Se. Jeg har fått... Åh, jeg tror Onst hadde det vanskeligste levelen. All six! Kan jeg bare ha på én ting i gangen? Jeg vet ikke. Jeg får ikke til å legge på ting. Jeg har en ting til, men jeg vet ikke hvordan jeg får bytte av. Vent, hva skjedde? Har skjedd noe? Jeg tror lige min død. Hva er det? Ok, kan du forklare meg hvordan overmingsgreia funker? For jeg får ikke litt lag i en ting, sånn. Har jeg tingene automatisk, eller må jeg legge dem på? For da kan jeg ikke legge dem på. Du ser hvordan du har. Det er åpent. Har jeg alle sammen? Jeg må ikke velge. Nei, du får unlocket det. Du får sånn litt og litt. Nei, men jeg har eager. Ok, jeg har to stykker. Ja, så dobbeltklikker den, så får du pikke en av dem, fordi du har bare åpen en. Hva er det? Dragon? Hva er det? Da. Men, hvorfor funker det ikke? Jeg har prøvd å bruke på den, jeg får ikke rett å velge dem. Er det... Kjem det opp accepting til deg? Ja. Og det står decline? Og noen decline? Nei, eller jo nord da. Jeg føler at klienten min var bare grei. Du lier. Jeg har ikke fulgt klienten ditt. Alle sammen. Alle som skal spille Sigs, ja. Du kan connecte til voice-chatten, bare ligge sånn du snakker. Jeg prefererer ikke. Hvorfor prefererer du ikke gjøre det? Spis en bolle. Du kan kjøpe deg B-Timo, eller B-Mo. Skal vi gå alle som en Six? Ja, sånn sa jeg. Nei, det går med kødd. Jeg vet ikke hva jeg har på Six-ring. Jeg får ikke lov til å velge ting. Når du går inn på... Du har én åpen. Ja, og så har jeg én. Du dobbeltklikker på én ting. Jeg dobbeltklikker. Jeg er 45 klikker nå. 25 klikker. Da vet jeg ikke, guys. Da... Prøv å gjøre det du, da. Jeg får det ut til selv. Her afterburner, ok. Hvordan pikker den? Du dobbeltklikker på den. Men hvis jeg klikker på den 5 ganger, funker det da? Ja, jeg vet ikke hvorfor det ikke funker, Dekis, men... Jeg har afterburner, det er ganske shit for det gjør meg en shield. Hvis det er dobbelt ved deg selv. Jeg ser det. Det er sånn super trash. Det er det eneste jeg har, men jeg har ikke rett verden, altså. Kanskje ikke jeg har... Jeg tror ikke jeg har... Jeg har ikke lov til å legge den, da. Se? Jeg tror jeg har lokka. Har du alt lokka? Utom én, men den ene er sånn at jeg må... Åh, du har den ene på default, du har sånn 5 locks, du? Ja. Ja, men da, altså. Har ikke du det? Nei. Hvorfor har jeg en default? Jo, jeg er en default, ja. Men jeg har ikke alle lokka. Jeg har sånn... Tre... Okay, som alle mine lokka. Det er jævlig irriterende at det ikke sto noe om det, da. At jeg ikke fikk det å ta det vekk, sånn.
Hva er sånn livet? Det jeg synes er irriterende er at jeg ikke har full... Jeg tror folk kommer til å innse at jeg ikke har noe. Jeg tror at folk synes at jeg ikke har noe heller. Hvem er det egentlig? Det er folk. Er du virkelig? Du spilte med meg i går. Ja. Jeg husker ikke, på Siv. De kom og sa, hei, du spilte med oss i går. Det var så lang session, så jeg vet faen ikke hvem jeg spilte. Kanskje den var Frankrike? Det er ikke noe sens, faktisk. Ikke at jeg husker at vi spilte mot Frankrike. Ser, husker ikke. Keith, det var så sykt. Du bare er Frank, og han bare liker. Kan vi starte? Hvorfor tar det sånn tid, Megan? Fordi du sitter og roper Frank, ikke. Frank, ikke. Tror jeg sånn, de fant litt navnet på Frankrike. De bare sånn, Frank, ikke! Mest sannsynlig, så. Forstår det spilt. Jeg hater spilt Six. Hvordan får jeg ikke unlocka en sånn ting? Hvordan har vi ikke kommet oss inn i spillet nå? Fordi du fortsetter... Hva faen er denne borderen hans? Hæ? Han som border? Eller som border inni borderen? Det er personen som ikke skinner. Åja. Jeg har vanskeligst i redden, da. Jeg tror det. Oi! Lykke til å komme hit med deg, altså. Heisan! Jeg skal ha Arden sensor. Du skal ha en sensor. Guss. Guss, hva er det for noe? Det der er bare et troll. Jeg vil det. Ja. Jeg vet ikke hva skal bilde. Bilde ape! Hva er sånn ape-item skal jeg pikke som... First Wreckage, skikkelig hardt. Åh, kan vi skyte hverandre? Oi! Nei, ja, men det funket på hver annen game, så jeg vet ikke hvorfor det ikke skulle funket på her. Hæ? Hvor starter vi? Han var ikke på, jeg. Dette kommer til å gå så dårlig. Nei. Oi. Det her er ikke til å gå bra, altså. What the fuck? Hva er det for å ta push? Ah. Herregud, jeg blir jo one-shotet til jeg. Det er jo alle sammen. Her, hvordan døde? Du ble nok one-shotet nå, uten at du var make-up. Ja, men jeg gikk utenfor denne zonen til denne trendingen. BAM! Hva?
Ok, hvem er i livet? Hvem er ikke i livet? Jeg redder han der. Keys, det her er faktisk... Jeg tror jeg må gå og tanke, ass. Det her funker ikke. Det hjelper ikke å tanke, eller? Han er E som hile. Hæ? Han er E som hile? Han har en som hele, den som, de som er liksom grønne. De her. Ja, jeg spiser den da. Jeg tror han må innsette at jeg ikke har noe dit. Det var ikke så vanskelig å innse det her. Se på det her! Og så ser du på lettestrymme. Jeg vet ikke hva det betyr. Jeg liker hvordan han kan bossen så han vet hva som kommer. Jeg er bare sånn, nanny? Yes. Jeg synes bare det er så artig å se forskjell mellom basic things. Åh, fy faen! Hvordan har jeg ikke mistet? Åh, med one-shotta! Jeg forventer ikke å bli one-shotta. Ja, ingen er helt tatt av død, det er helt urevant. Ja, det er egentlig. W. Eneste jeg gjør er W i teamet, så jeg får hjelp dem ut. Og så E-en min er jo det E-en min gjør. Som er ganske brukbart i seg selv. Vent, jeg kommer ikke til å spåne i helvete nå. Jo, ja. Jeg digger seg forskjell. Åh, se på deg. Jeg er kanskje ubrukelig, men jeg klarer faktisk å... What the fuck? Nei! Hæ, hva skjedde nå? Vi fikk nok gull. Åh, det var gullet, ja. Jeg skal fremme oss nå. Jeg ble overrasket hvis de ikke er. Hæ? Hvis de ikke flamer oss for å su. Du har så lyst til å bli flamet, altså. Hva var det som gitt deg kulen igjen? Er det?
Nei, jeg er lønnsen. Ludens. Ja, det er viktig å prøve. Ja, på tur eller det? Jeg kjente ikke hvor jeg skulle gå. La meg ikke være... Bå! Å, herregud. Jeg tror jeg har vært litt splittet av for 10 minutter. Litt sånn som meg, da? Åh, man får... Man kan gjøre det. Jeg kommer til spåne i helvete. Ok, du kommer til. Du spåner i helvete for det, da. Oh my god. Gjør det bare for å fyre meg? Ja. Hvor fikk den som deg? Lol. Hvorfor spawner du så mye? Åja, det er fordi du døde litt en gang, ja. Ja, fordi du døde. Det ble brukt så mye lenger til å spawne. Nei, det gjelder litt mitt. Hva er det, Kristall? Jeg vet ikke, du er på koffer. Helvete! Denne igjen som kom. Ja. Hallo? Hva da? Jeg kan definere at vi starter, for at han var ikke oppe her. Ah, ok, nå skal vi ikke... Rampo memes. Åh, oh, fuck. Nei, Oliver, dødde litt. Jeg ble one-shotta.
Oh, wow. Yeah. Nei, og så er de her også! De er overalt! Ja, ja. Mappet er for lite. Herregud, de er trapped, altså. Hvem vil de ha den her dash nå? Hvor skal de dashe? Men dashe hvor er de? Oh my god. Choose you now. Oh. Elf. Det här är inte grejt, alltså. Jag vet inte. Jag vet inte. Hva fikk du til å tenke at det her var en smarte, da? Gud! Jeg hører at du googlet det sånn. Jeg vet ikke hva jeg skal bilde lenger, eller så. Hva er det? Hva? Ja, vinken der. Toast. Da bare gir opp. Hva er det for noe? Skjer med mye mørkere. Ja, det er det jeg rører på. Nocturne. Hva er det faktisk den min? Hva faen skjer? Den skilpa det. Hva er det? Hva må vi ta? Den blir sygende, tror jeg. Yes, jeg vet ikke at det skal være usynlig. Må vi gå videre, liksom? Er det sånn at vi må finne spånummer? Ja, vi må videre etter hvert. Men har du noe å si? Spåner han for deg, ikke da? Nei, det er en finite mengde, tror jeg. Ok. På banen. Ok, tingen der er litt opp. Ok, så jeg begynner å gå tom for mannen. Hva kjøver den da? Hvordan min er gåten for mana? Du sa vel den
for mye kull og litt for lite mana. I guess. Jeg er glad for de tingene her ikke gjør så mye damage, altså. De andre tingene er one-shotet med den. Eller kanskje det er fordi at jeg gikk litt mer tank da. Herregud, hva faen? Hei, hva skjedde da? Åh, han er synlig! Hva faen skjedde? Prøv å redde dem folkene. Sånn med her. Den siste plassen fyren død, tror jeg. Men skal vi jo videre, eller skal vi ikke? Obviously, så skal jeg gå hele veien ut. Hæ? Hvorfor er banen så stor? Hvis vi kunne bare være på denne siden? Vi kunne ikke komme oss til. Hvorfor går det ut? Nå kan støye og vente i jævlig lang tid. Hvorfor skal du vente lang? Fordi du må lære deg å være tålmodig. Du var så utenmodig med spilsiv. Dette er your first lesson. Kjem du hele tiden hit også? Jeg har grunnt til å se. Ikke juks nå. Else bounce hele veien tilbake. Vi starter. Kiss. Kiss! Kiss! Wow! Jeg vil ikke dø. Hvorfor er vi syrlig? Hjelp! Hæ? Kan du da? What? Men det er synlig ting. Hei. Hei, tykk. Gå og så ser vi noe. Nei, men jeg... Jeg vet så jævlig forvirre over hvor jeg er. Du er her på mappet.
Åh nei, åh nei, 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 spill! Jeg er litt mann, altså. Kiss, kiss, hvorfor? Kan du se meg? Du dør. Jeg tar aldri å spille, hva gjør det ikke? Det er ganske dank når du tenker om. Ok, what the fuck? Er det der Big Mama? Det er Louis. Er det ikke jobben noe annet, eller ikke? Vanguardium Leviosa. Hvis du går hit, så er det kul. Eller, ja, kanskje du ikke kan si, men... Jeg vet ikke om du må... Jeg skjønner ikke om man bruker noe, eller om man bare står der. Du må ikke bruke noe, men du bruker noe av å hele. Den kulen på, liksom. Ja. Den kulen på en... passiv... Jeg tror det. Jeg prøvde å hoppe instantlig inn i folkene for å hjelpe dem, men så... Så over dem i en hopp, sånn. Åh, nei, kom da. Hvorfor stoppa? Nei, jeg skulle gå for min i stedet for at jeg var redd.
Jeg har fortsatt alle som er sånn lokka. Jeg skjønner ikke. Åh, herregud, altså. I just thought to myself, "Ooh, this is gonna be sad." Dem, du var ikke god nok, Olvi. For dem? Ja. Jeg tror ikke godhet så veldig mye med sakene når vi ikke har noe annet ting, men ja. Jeg er ikke god nok. Jeg har fortsatt ikke lov til å velge flere ting som jeg har, for det irriterer oss. Ja, det er sånn ranket nå. Jeg tror ikke. Nei. Hvorfor er folk så lav cooldown på Malphite-ulten? Det skjønner jeg ikke. De fikk jo sikkert en ting, eller noen andre sikkert en ting. Ah ja. Unstoppable. Okay, each enemy affected by unstoppable force reduces its cooldown by 15%. Og så går de relentless samtidig. Vil du ha en Malphite? Du blir wrecked, sorry. Du blir wrecked? Ja. Emosjonelt, fysisk, psykisk. Nei, jeg vet ikke hvordan i helvete vi skulle klare å gjøre noe hjemme der. Med vanlige abilities, det var faen meg helt elendig. Sånn her, jeg gikk Rylize og sånne ting for at jeg skulle slå igjen for å gjøre noe med livet mitt, ikke sant? Og så, på slutten der, så var alle sammen invulnerable mot det. Så det hadde ikke noe å si. Men jeg kunne ikke, jeg gjorde ikke en effekt på det. Jeg skjønner. Du sugde, og det hadde konsekvenser. Aaaaaah! Kiss, har du pikket øl det? Ja. Ikke li, da. Jeg skal vekke det. Ok. Hvorfor sier... Jeg ville ha kommet til Benna hvis det ikke han skulle være, så bøten han gjorde det.
Wow, du fikk ikke mid, eller? Ah, ja, du fikk ikke mid. Hva? Jeg bryr meg ikke sånn. Men... ja. Så lenge jeg ikke får jungle, så bryr meg ikke. Jeg kan... alle... Skal jeg pikke han, Jax? Så at vi spiser han til det? Jeg er så snill. Pikker Jax. Du rakk det ikke. La meg si nei til Alistar. Nei, Alistar. Hva er det som sier at det er Alistar support ikke velkås? Vinn øget topp mot Jax? Nei, Jax er... jeg vet ikke, hva var han prøvde da? Prøvde han å counterpikke Jax med Gugga? Ja! Shit! Nå er det litt virusa. Hører jeg for ofte. Hva sa du? Jeg vet ikke hva han prøvde, han gjorde noe det han gjorde. Sometimes I don't know what this world has come to, it's blowing up and this whole country is going nuts and in our ways, in our way, they're responsible for this whole production. They hold the strings, they control the puppets. And they threaten to take away donor bucks, so they know the government won't do nothing and no one's budging. Gun owners clutching their long weapons, they love their guns more than our children. Take another one, just send it in our building. Do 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 daddy shark do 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 daddy shark do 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 daddy shark man shark da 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 Jesus, just for it. You have 10 minutes to drink 30 tequila shots. Who's your team? Hvordan... det er jo juks hvis vi skal drikke det med 1, 2, 3, 4, 5, 6 folk da. Ja. Det er det. Det er sånn, du kan maks ta med en person til det på det. Så må du bare lide meg sånn. Young Orva Savarimoto, naturligvis en video. Hæ? Mm.
Jeg kan faktisk. Hva har brukt Sealy? Ikke sånn shield? Danko. Sealed book. Unsealed spellbook? Ja, det er sånn som gir deg og shield når du gjør abilities. Nei. Og hva er ting i velkasse? Det er nok sealed gauge. Gjør shield når den hitter abilities? Nei. Det er basically sånn slow. Hvor irriterende har jeg sona på dag, så da kan jeg ikke ha på musikk. Men tar vi sona på laget? Ja. Var det på ligemusikk? Nei, ikke på ligemusikk, nei. Men sona på det regnes ikke som ligemusikk, kjenner jeg. Drung! Drung! Ligemusikk er ligemusikk, altså. Han skal gå til second wind, sant da? It's cool skin, EU. Hvorfor har ingen sin skin? Spiller du på Smurfen? Hvorfor er vi den eneste med skin? Nei, vi er. Har ikke alle som en alltid satt skin på det, synes jeg? Nei. Jeg tror vi kommer til... Jeg er så vondt og gud nå. Jeg har ikke vondt. Deal. Det hjertet er vondt. Hallo? Sånn, vi vil gå til hjemme. Time to travel. Åh, kom igjen da. Fuck off. Minions helvete. Hva var den pappa så for den da? Minsen blir så rart fokusert nå. Nei, hva gjør du? Slutt, slutt, stekka! Jeg skal ikke kaste bort den hel. Hvorfor har Minsen skins? Det er litt irriterende. Eller har du skins? Gang ikke den der fuckings har hele fuckings Afrika foran meg. Enten så får Jax kill, eller så feiler han. Han feiler. Client. Kan du... Hvorfor?
Last night I left hickeys on her neck. Danger, wait, mystery, forbidden knowledge. Assault me in a line, just a normal thing. On the next, damn. I'm really sorry you want me to have a heart attack. Was watching 8 Mile on my Nauta track. Realized I forgot to call you back. Here's that autograph for your daughter. I wrote it on a starter cap. Stand, stand, son. Listen, give me the man, dad, isn't mad, but gonna name yourself. Man, but giant smoke eyes up and undeniable. Supplying smoke at the fire stove. Say you got the inner scope. It raised me. I say all the rules. Taking a shit from Seriani reading material. Yo, Slim, your last 4 hours up. Go back to recovery. Oh, shoot, that was 3 hours ago. What do you know, dude? Know the facts before you come, you little goof. Luxury. Bitch, yeah, I had enough money up to burn it in front of you, ho. Don't let me know, you the whack. Funny, but so true. I'd rather be 80-year-old me than 20-year-old you. Till I'm hitting old age, looking for the whole page with a 10-year-old rage. Got more fans than you in your own game. Go play, feel like I'm babysitting all day. Got the ditty old case, so you your whole day. Shooting a video just to fucking get your own grave. Got to get your own grave. Ok, jeg føler at jeg blir litt sånn smålig bit av deg. Using my name for clickbait in a state of bliss, cause I said his goddamn name. Now I got a cockback game. Yeah, bitch, this belongs in my closet. It's your moment. This is it. The biggest you're gonna get, so enjoy it. They give you a career to destroy it. Lethal injection gonna sleep 6 feet deep. I give you a beat for the effort, but if I was 3'11", you look up to me, and for the record, you would suck a dick to fucking be me. An improvised plan keeps everyone on their toes. Get on my channel. Give your life to be a solidified. This motherfucking shit is like Rambo when he's out of bullets, so we're good as a fucking machine gun when it's out of ammo. Had enough of this tatted up rapper. I'm fucking him and I battle. He'll have to fuck him in my flannel. I give him my sandals cause he knows long as I'm shady, he's gonna have to live in my shadow. Like a gun all barrel, bitch, get shot off me. You dance around it like a sombrero. We can all see your fucking salty. Cause young Gerald Bonsley's inside a Halsey. Your red sweater, your black leather. You dress better. All I need is skill. A little white tooth and a little luck. Over a paper. I told you, prick, thank you, listen to me. Now I have an excuse on the mic to write, not a light. But really, I don't care who's on the right. But you're losing the fight. You pick. Han er så fikkens så langt foran nå. Helvete, så sprang jeg da bare fort igjen en Mohican dans. Mm.
Ja, jeg er død, jeg er død. Vet du hva, det her... Det funker faen ikke. Men det har ikke ulten. Nei, men. Hvorfor? Jeg trykket på noe, men du gjør det ikke. Well played. Hæ? Nei, men lag mat, sånn. Jo, men... Vi får prøve en Jacks top lane for å ta første turret når vi er her på å miste hele botlen.
moments and things. Sometimes more than one. Everybody's lost but me. No, kommen wir halt wieder rum. I guess.
Hang on. Haben wir sehen, ne? What the fuck? Oh my lord. Cassette del fire. Velkommen til alle så langt. Innbygger effekt. Morsom kjempe. Fuck off. Hvorfor det kjapp? Nei, hvorfor? Traff den? Do you believe a secret lane of greatness? What's up? Do you believe a secret lane of greatness? Kanske. Nej. Kan du här? Ser du? Do you believe a secret lane of greatness?